For å få en bærekraftig utvikling, så må vi også ha sosiale forhold på plass. Det vil si at alle mennesker som bor i et land kan få hatt et godt liv og bli behandlet rettferdig. Det vil si at man må ha mat og vann og ha et hus, ha klær. Det betyr også at man må ha tilgang på utdanning og at man har helsetilbud. At man blir behandlet rettferdig av politiet og i rettssystemet. Men så er det også ting som likestilling, religionsfrihet og demokrati er også viktig. Og hva kan skje hvis man ikke har det i et land? Jo, da kan befolkningen bli veldig negative til de som bestemmer i landet, og så kan det bli opprør, demonstrasjoner, og det kan i verste fall bli borgerkrig. Og det har vi sett at har skjedd i flere land ganske nylig, for eksempel Syria. Akkurat nå så er det mange som protesterer i blant annet Hongkong og Hviterussland, for de mener at det ikke er demokrati, og det er nye lover som skal settes i gang som gjør at demokratiet blir enda dårligere. FN jobber for at det skal være demokrati i disse landene. En ting som er superviktig for bærekraftig utvikling, det er det at man utnytter menneskelige ressurser. En måte å gjøre det på, det er det å gi en god utdanning til alle som bor i et land. Selv om man er kjemperik eller kjempefattig, så er det ikke sikkert at, den som er veldig rik er den smarteste. Som en, hvis man sammenligner en som er veldig fattig med en som er veldig rik, så kan det være at den som er fattig er mye smartere enn den som er rik. Og hvis den som er fattig får samme skolegang som den som er rik, og lærer mye mer enn den som er rik, så kan de komme seg på en klassereise, ikke sant? Så kan de gå fra å være fattig til rik, og så går det bedre med familien. Det er den ene tingen. Det går bedre med familiene, for de får bedre økonomi. Men det andre er at land tjener på de som bor i landet. For hvis de får god utdanning, god jobb, så betaler de mye skatt. Og det er inntekt til landet. Så man må benytte de ressursene som, man må bruke de ressursene som finnes i mennesker. Det er superviktig. Og ikke minst så er det viktig med likestilling her. Jenter må få samme muligheter i utdanning som gutter. Og vi ser det at i hvert fall i Norge, så er det jenter som tar mest utdanning, jenter som gjør det best på skolen.